Nein! Episode 2 på vår vei til champion. Vi prøver igjen, vi klarte det ikke forrige sesong. Vi skal klare det denne sesongen. Og hvis vi klarer å nå champion, så får jo som sagt tre av dere et battle pass av oss. Så ikke glem å like denne videoen her. Kommenter under om dere har lyst til å være med på denne her reisen. Så har dere muligheten til å få et battle pass fra oss. Og så bruk gjerne koden gull i tull og outing-shoppen. Det skal jo ikke det, folkens. Det er jo den beste koden, er det ikke det? Herregud, så blir jeg sniper. Knoppa en her. Jeg har bare sniper. Hei, Lever! Å, det var bra spilt. Holy! Ja, du er ikke genert, da. Det var sinnssykt bra spilt. Nice! Ok, nå tok jeg av en pumpe her, sånn. Var det flere? Nei, det var bare ditt. Det var det laget der. Ja, det er taktika. Taktikal, ass. Nice! Ok, da er vi på sporet, ass. Deilig! Som sagt, det Sara sa, det er episode 2. Ikke glem å bruke kontosøkene til itemshoppen, og ikke glem å legge det like. Og følg med! Det var litt av en chest. Vet du hva, jeg tar penne ut. Det er ikke skjedd der, det, ass. Nei. Det er ikke skjedd der. Hvorfor kommer du ikke tak i den minisen? Sånn. Jeg må bare opp og hente den taktikken, så er jeg klar, ass. Det. Støkt! Let's go. Deilig, du. Jeg har så mye skild nå at det renner ut av øynene, liksom. Ja, ja. Cesar, det her betyr én ting nå. Det som fightes. Fordi jeg, Sara, synes det er gøy å fighte, always. Før de får luta, de grisungene er borte, liksom. Ja, jeg skal bare ta den siste her. Kan ikke gå ut og ta en kistebed, det går ikke. Nei, det er ikke folk her. Hæ? Jo da, det er det. Ja, det er noen ganger som bare er de liksom gjemt. For det er ikke alltid... Det er fordi tar... Lloyd sier alltid sånn der, å, det ringer, og så kommer vi... Jo, jeg sa dem, jeg sa dem. Fordi de tar aldri pallet til deg. De er på pallet nå. De er på meg. Det er den på meg. Åh, trappet 105! Ok, tok en. Shaker, shaker. Ja, han kommer mot deg nå. Jeg har trappet 105 med sniper. Deilig. Han er borti der. Han er der. Ser det, ser det. Se han da, se han da. Han er din, han er din, Sara. Han er din, han er din. Ta han du. Jeg traff en 105 sniper. Det er den beste snipen jeg har hatt, ass. Så dere den der, folkens, så dere den. Jeg skal ikke hjelpe Sara med den der da, faktisk. Kom igjen, Pim. Joho! Kom igjen, Sara, du har den! Han er white, ass. Du har den. Han er vanlig. Kom igjen, Pim! Kom igjen! Hæ? Hæ? Pim! Oh my god, du sikkert var sånn! What? Hvordan er det? Pim, han var one hit. Du traff den ikke. Ja, men det er jo bra! Pim! Pim! Du kan splitte de matchene med én gang, det er det første du skal gjøre i hvert fall. Du forteller ikke. Hæ? Er rebooten flyttet? Ja, jeg så det. Der klipper jeg ut, folkens. Dere får ikke se det der i gang. Jeg vet ikke hva som skjedde nå, folkens. Dere fikk jo tross alt ikke se det der, fordi det... Oh my god! Hva skjedde? Jeg visste at han ikke var noe så særlig... Særlig svett, så jeg bare, ok, Sara skal faktisk ta den. Ja, men han var jo ikke så verst, naturligvis. Nei, han editet sorg. Oi, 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 oi. Oh my god, det var helt kutt. Dere så ikke det der, Bogus. Ikke noe greit, dere fikk ikke se det. Jeg har det. Det var dumt. I got you. Det der var helt krise, ass. Det der er ikke lov, ass. Det var bra splitt, eller? Kan du splitte ammo? Du har jo renska alt her. Ja, skal du ha ammo? Mhm. Vil du ha ammo? Mhm. Sånn, er du fornøyd? Jeg trenger litt. Hva trenger du? Nei, det kommer ikke. Å, jeg har masse metall, herregud. Jeg splitter det, jeg. Ja. Det var det jeg ventet på, sånn.
Alright. Alright! Let's go! Alright, da på fint. Oh my god, det var så pinlig. Jeg merkte nesten jeg ville flau. Å gud, vi ser bra. Jeg så hva som skjedde. Han, i det du kom, han klarte å få deg inn i boksen. Ja, men vi prater ikke noe mer om det da. Fordi det var bare helt forferdelig flaut. Men! Det viktigste er jo at han treffet ham med sniperen. Det det viktigste. La oss fokusere på den boken, så bare, vi glemmer det som skjedde inn i den boksen der. Jeg er så dårlig på når det blir så trangt. Jeg klarer ikke å treffe. Det er det. Å, herregud, sånn. Det sto en bot der og vinket. Jeg trodde det var en person, det. Tror du det er noe? Å, det er en bot, ja. Den der lyden. Jeg bare fader, det er noe der, liksom. De er her ennå, tror jeg. Jeg ser den. Hvor? Hva er det? Der. Ok. De er inne i den boksen der. Det er masse lut inne i boksen der. Ok. Shhh, snitt det. Der. Ser du den? Ja, jeg ser den. Jeg har ikke skyttet igjen, da. Men vi er så sneaky, ass. Fy faen, 100. Begge er masse bra. Hva er det? Bakka den ene? Flakt er det ene på meg. Jeg må skille, ass, vel. Hvis ikke dø. Ja, gjør det. Er det bygge fight, eller? Jeg skilder deg, tror jeg. Jeg kommer. Ha på meg, prøv å komme seg inn. Kommer opp nå. Skilder. Han er her på meg. Ja, han er one hit. Han var i hvert fall. Der, what? Pakker den ned. Dukke, dukke, dukke. Bra, Bill! Og så tar jeg masse vold damage. Det er bra det, Sara. Du er flink, du. Det er bra det. Å, hello. Takk. Hva var det? Hva var det du tok nå, Sara? Hmm? Var det dukk skar? Jeg så ikke hva det var. Hva var det? Ja, det var skar der. Var det du tok? Nei, det... Det tror jeg ikke. Ja, den er borte, ja. Mm, rart. Snodig. Ok, vi må komme oss inn, Aspen. Ok, men det er i hvert fall full på mats, da. Det har ikke jeg. Jeg er low. Nei, det ligger jo... Her var det mye igjen der. Det er på metall her. Det er ikke noe der. Åja! Ja. Og så ligger det på han andre, så lå det noe wood, tror jeg. Hvis jeg greit her. Ja, vi kan gå tilbake hvis du vil, men jeg tror ikke vi har tid. Nei, vi kommer oss inn. Jeg kan splitte når vi kommer inn. Poppa her. Skal vi ikke være... Hva er det du driver med? Der, ja. Hva er det du... For det går så sykt mye raskere å ta båten opp og lande her. Sånn, her kan vi hoppe. Ja, det var mye vits. Ja, vi kom også raskere. Det var så rar! Skal jeg splitte? Nei, det er ikke splitte. Jeg vil hoppe litt, ass. Jeg kan splitte sånn, da. Ok, greit. Ok. Thanks, babe. Ja. Ok, men det ordnet seg. Herlighet, jeg sleit litt mot den spilleren her, ass. Sara kom og redda meg der. Ja, det var egentlig litt flaks, men la oss si det var talent. Lest you say it was talent. It was talent. Uh-huh. Tror jeg så en blå AR her, hvis jeg ikke hadde det. Ja, Sara har øvd faktisk en god del. Vil du ha en sniper til? Eller vil du ha en sniper? Ja, jeg tar det. I stedet for penhytte, jeg driter i penhytte, ass. Jeg bruker egentlig ikke så mye penhytte, så... Å, har du sniper av meg? Åh, nice! Oh my god, hvorfor skal vi så langt? Hæ, hva? Jeg vet. Hva? Ja, herregud. Åh, du trenger shield, baby, sorry. Åh, jeg har minis. Men takk. Åh, superkiste. Hva er sånn inni deg, tror du? Ok. Ok. Du har ekstra minis, en. Ja, jeg tar det, ass. Nice! Ok, vi må bare komme oss inn. Dette er langt, ass. Jeg har medkit til deg. Nei, jeg trenger ikke. Her. Åja, jeg trodde du hadde 100 oppi. What? Det er bra vi følger med på hverandre, da.
Jeg ser ikke at jeg ikke har shield, du ser ikke at du ikke har health. Deilig. Alright, da koser vi oss da. Kan vi bare komme oss inn? Hvor alle sammen? Ja, Sara spiller egentlig best sånn halvveis aggro-ish, egentlig. Jeg vet. Når vi spiller sånn passivt. Det sånn med en gang liksom vi sånn, vi bygger oss inne her, da dør vi med en gang. Jeg vet. Når vi blir pushet, så bare går det helt i... Vi er best liksom framover, framoverlent. Framoverlent er helt riktig. Framover, ja. Vi går ikke bakover eller står og skylder. Det er framover. Ja, da går det dårlig. Skal vi snå? Jeg tror jeg og Sara må jobbe liksom med kommunikasjonen, hvertfall når vi spiller passivt. Fordi plutselig så er jeg borte og fighter, og Sara et annet sted, og vi hører ikke hverandre. Hva holder høyden her? Høller heiden. Høller heiden. Jeg vet ikke, disse lama her, det er koselig egentlig, disse lama da. Ser du lama da? Nei, vi ser da. I want to see a llama! Jeg vil bare komme meg inn, for jeg hater å bli støkk i stormen. Ja, jeg vet, fordi folk er ofte ute i stormen, ass, i arena. Og da vil man fightnes i stormen, noe som er dritirrig. Vi går over brua, eller? Ja, det kan vi godt gjøre. Og der, herregud, det flyr jo noe med siden av oss her! Gå, bare kjør på, Sara. Vi må mose han der. Push han, bare gå. Ja, jeg går. Jeg tror han er alene. Fytta han. Ha, frakk. Takk han. Her er kompisen er her. Ser det. Hallo, oss. Jeg går under. Deilig, men! Ser du? Framover er det vi gjør, folkens. Framover! Hva er det der, da? Å nei, den vil jeg ikke ha. Det var flaut at jeg bommet på en sniper faktisk da. Han sto liksom. Ja, jeg også. Jeg bør egentlig ha hittet. Vi må inn, ass. Framover! Framover, hver gang vi tar noen. Framover! Framover! Oh my god. Kan vi vinne nå? Vi har fortsatt ikke vunnet i sesong 7, det er helt krise. Vi er... Ja, vi går ikke framover, er det? Vi er retired. Vi er snart pensjonert, folkens. We're washed players. Lloyd sa det i samme, hvis vi ikke når champion nå, så slutter jeg. Oi! Hæ? Hva? Det er fight her. Åh, jeg ser den. Får du seipa det? Kanskje, når du kommer ut. Ok, kanskje vi... Ja, vi må seipa. Hit da, 100! Deilig, babe! Skal vi jo launche? Nei, tenk å launche, vi kan vente på vei inn. Det må inn her likevel, så. Kom da, gutta, kom da. Ta med 100 igjen! Hæ? Var det han andre da, sikkert? Oppå toppen. Oh my god, de kan nå dø i stormen. Da kom det. Oh, white. Ok, bare kommer oss inn da. Jeg er inne. Ja, det var white begge to. Bare gå på dem, Sara. Hardt. Fly på. Nå er det en gærning. For det går til å heale nå. Begge er kjempe white, ikke sant? Åh, jeg sitter fast i treet! Cracka! Eller? Hvor er det? Jeg tror han hoppet ned. Nei. Her kommer han! Stryk! Åh, han skyter oss. Jeg er støkk. Fader. Åh, jeg hater litt trærne der. Åh, nei. Tror du det? Hæ? Der er den. Deilig, babe! Okay, hva er det vi sier nå? Framover, er det ikke det? Framover! Jeg tok han bakfra, da. Åh, han er blåtek! Let's go! Oh my god, du må stikke, ass! Jeg har så mye hjemme og vil ha med meg. Jeg har max. Vi må inn, babe. Ok. Herlig, jeg hittet så mye med sniperen. Det var helt insane.
Jeg tar litt sopper på veien. Det ni stykker igjen! Ok. Det noen rett til siden av oss! Her, hvor? Der! Der, ok, vi tar den. Oh my god, hvordan kan jeg treffe? Ok, jeg tror vi burde komme oss inn, ass. Ja, vi må da. Ser du dere fighter? Håper ikke han har sniper. Han alene? Jeg tror det. Ja, han var det, stakkars. Vi venter her, da. Åh, det kan jeg treffe, what? Stakar. Ok, okay pass på folk kan høre, så plutselig kommer de over oss her, det jo shit. Vi venter på han her inne. Pass på, baby, du i stormen. Hit av 60. Bra, og 35. Deilig. Deilig. Ja, du hører stormen han der. Stakkars vi. Stakkars mann. Han var white. Han døde, han døde. Ja, han døde. Ah, til deg. Det var skilt. Ok, nå er vi faktisk ekle, Sara. Nå er det sitter. Fire dager. Ta på han 105. Vi sitter bak tre der. Ser du det? Åh, ok, da. Kjøpa framover, Sara. Framover. Framover! Vi satt og sikta på oss begge til oss. Her var 105. Deilig, framover. Det er en labo ved siden av oss. Jeg ser en dritt i labo. Bygger han seg ut i stormen? Ja, ser det sånn. Dette er planen jeg skal lage litt sånn som man ser. Bro, kom an da. Ah, crack, crack. Deilig, det var meg. Det var meg. Yeah. Det er ett lag hjemme. Er det? Ja, det er det. Vi har den her. Ja, skar opp. Hvor er lama? Det er så bra lyd. Dritt i lama, babe. Ikke fokusere på den lama nå. Nå skal vi ta det her. Nå skal vi faktisk vinne vårt første game. Vi har så mye eliminations. Jeg har 9, Sara har 4. Ish. Åh, jeg begynner å få hjerteklapp. Ikke få hjerteklapp. Ta det ro. Vi går fremover. Her ligger det masse vigskill, sånn at det er lama. Det er så digg det. Vi går fremover. Hvor er de her? Jeg ser de launcher fra Holly nå. Prøver meg på en cheeky snipe. Oi. Ja, skit med pumpe fra 100 meters avstand. Det er bra det, Sara. De bygger seg sammen der. Interessant. Jeg må få snipe det. Jeg har launchpad. Nei, ikke launch. Ikke launch den der. De er i en boks, begge to. Og de er slurp. Og de er low, ja. Oi! Der er et lag til. Oi, det er noen som har blitt rett... Ok, det er en single og et lag. Det er et lag, og så er det en single i Holly. Ja. Ok, vi må spille den her litt. Ok, vi går for... Vent da. Ok, vi vet hvor du er. Vi kan bare chillen her. Ja, slapp av. Vi healer der borte. Skjønner, ok. Hvordan blir... Vi er i midten, så vi kan laser dem liksom på vei inn. Vi koser oss. Kommer noen på oss? Ikke. Nei. Ok, hvordan skal vi... Åh, de må mot oss. De må mot oss. Vi kan bare laser dem igjen. Du står sammen der. Jeg ser det, jeg ser det. Dobbelt... Nei. Det er headshot! Det går foran siste. Gå, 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 gå. Launch! På meg, på meg. Det fighter av solo. Kjør på, kjør på. Gå, gå, gå. Er du med meg? Jeg er på toppen. Jeg fighter. Jeg har high ground fight. Jeg fighter den ene alene oppe her. Bro, skal man da. Baby, vi må inn i storm. Nei, vi må inn i cirka. Åh, baby, jeg kan nå dø. Jeg går ned. Klart.